Hei folkens, du er her og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er vi på PvP Heroes. Jeg er dessverre alene. Rakk dessverre ikke spille med Jukke i dag. Men vi skal ta og teste det nye mappet. Det er nemlig Fantasy. Vi må bare se om vi klarer å få til et map. Skal vi se, eller få komme oss inn. Skal vi se, Fantasy, -1. Skal vi prøve det? Ok, det gikk ikke. Skal vi se, hub. Man cannot be used, ok. Jeg har veldig lyst til å vise dere Fantasy. Det er et nytt map på PvP Heroes som dere kan kose dere med i julen. Yes, folkens, jeg har bare lyst til å ta og informere dere om en julekonkurranse. Det dere må gjøre er å lage noe som er juleinspirert i Minecraft. Ta bilder av det og last det opp på Instagram med hashtaggen mindroad.no. Ta gjerne og informere venner om det samme også, og vinneren får en pakke med Minecraft-bøker, og en av dem er signert av meg. Så, lykke til! Vi ses i spillet. Og der ser det ut som at vi er inne på Fantasy. Alright! Jeg er på rødt lag, det er 2v2. Dette blir moro. Dette blir sykt moro. Vi får se hvordan det kommer til å gå. Jeg skal prøve mitt aller aller beste. Sånn her ser Fantasy ut. Det er jo faktisk ganske fantastisk. Det er et koselig map. Sengen står her oppe. Så enkelt som det. Og det ser egentlig bare veldig pent ut. Utrolig pene farger. Alt er egentlig ganske flott. Det som er litt skummelt er at det er vann her, så folk kan stekke seg høyt opp. De kan hoppe rett ned i vannet uten å ta noe skade. Det er litt skummelt, men sånn er det. Da kan vi kjøpe det jeg trenger. Den og den. Og nei, så kjøper jeg feil. Da må vi bare gå bort hit. Jeg skal ha det sverdet. Da skal jeg ta og spise litt. Folk begynner å dette ned og så videre her. Dette er jo ville tilstander. Skal vi se. Vi må kjøpe Ender Chest. Skal vi se. Jeg setter ned en Ender Chest der. Kjøpte ikke jeg en pickaxe? Nei, det får vi ta senere. Ok, jeg stikker opp. En gull i EC. Ok, det er en gull i EC-en. EC står jo da for Ender Chest, men nå får vi ta og prøve å komme oss opp her. Jeg skal ta og se om jeg klarer å snipe ned noen av folkene. Og det hadde vært så nice hvis jeg traff. Det hadde vært så sykt nice om jeg bare traff dem. Men vi får ta og komme oss litt høyere opp, sånn at vi er trygge. Vi ser her, der er det en dude. Kan ikke jeg treffe dere da? Åh, den bygger oppover, den bygger fort oppover. Nå ser det ut som at vi møtes der oppe. Skal vi se, ok, jeg må bare komme meg videre oppover her, altså. Vi ser, her skjer det ting. Åh, her slåss dem. Der fikk jeg han ut. Veldig bra. Skal vi se. Åh, kom deg vekk. Der, nice. Ok. Da har vi i hvert fall toppen. Skal vi se her. Åh. Nei, jeg bomma jeg. Skal vi se. Jeg klarer å treffe dem der. Det hadde vært så fett. Og det er like før jeg treffer dem der. Ok, skal vi angripe? Nei, så går jeg i den. Ok, skal vi angripe er spørsmålet. Det ser ut som at vi gjør det. Oi. Du tar det der, du. Skal vi se. Ok. Det er greit nok det. De begynner å skyte mot meg. Jeg stikker. Hvordan skal jeg komme meg vekk herfra? Og jeg har én blokk igjen. Hvordan skal vi gjøre det her? De går. Der jeg treffer litt, hvertfall. Det er sinnssykt vanskelig å treffe. Så der er det i hvert fall den ender chesten da. Så da får vi litt litt greier. Åh, der kommer en dude. Han er ute. Ok. Jeg er ganske sikker på at vi kommer til å vinne når vi har toppen her, altså. Der traff jeg i hvert fall. Traff enda en gang. Åh, jeg tok han ut. Jeg tok han faktisk ut. Det er jo greit nok det. Jeg fikk ned han. Åh, de klarer ikke å treffe oss, vet du. Fantastisk. Hvis jeg skal jo bare hoppe ut her, da. Hvis jeg, han går ned. Han angriper. Det er med Newberg, da. Hvis jeg, de har tatt over vannet, greit. Det er ikke enkelt å treffe her, altså. Det er nesten sånn han treffer meg.
nesten. Men jeg treffer deg mer enn du treffer meg, så det er synd for deg. Vi ser, ok, så dere bygger ut her sånn. Vi ser, den bygger og bygger og bygger og bygger og bygger. Det kan dere få lov til å gjøre. Jeg treffer også, vet du. Det er så moro. Senga deres kommer til å ryke nå. Nå ryker senga. Nei! Senga røyk faktisk ikke. Utrolig. Veldig bra spilt av blå der. Åh, det er synd altså. Der røyk senga deres! Der røyk senga deres! Fantastisk! Skal vi se, da kan jeg bare stå her og prøve å ta dem ut. Åh! Det blir en god jul! Vi vinner! Oi, nå bygger de seg opp her. Der er du ute. Vi ser, hvordan går det der borte? Oi, nå kommer han der helt opp. Å nei. Nå skjer det, nå kommer det en til basen vår. Å lord. Skal vi se, det må vi ta ut fort. Han prøver å angripe oss, han der. Der røyk han, kjempebra. Jeg kastet bua mi, bare for å feire litt. Det var for noe spennende oppi der da. Ingenting. Ok, men vi vant. Cool. Skal vi se. Det der var jo kjempefint. Super. Skal vi se om jeg klarer å hoppe ned her uten å dø. Nei, det rakk vi ikke. Ok, fett. Men vi må jo ta en runde til. Og se hvordan neste runde blir. Da har jeg lyst til å prøve å lære meg det der cobweb-fallet. Vi får se hvordan det går. Men ja, vi kjører på med en runde til. Nå har jeg lyst til å mikse det litt opp. Jeg har mer lyst til å hoppe ned på basen deres med cobweb. Vi får se hvordan gutta håndterer det. Jeg går og i hvert fall henter en gull, sånn at vi får opp en EC. Her nede i hvert fall. Litt rustning er greit å ha. Er det ikke det, ja? Jeg putter i hvert fall sølvet oppi der, og så tar jeg og kjøper en EC til. Så at når de har bygget opp til plattformen, så kan jeg bare slå ned en EC, og så får vi ressurser opp dit. Nå har gutta bygd sinnssykt fort. Herregud, og raske de er til å bygge opp oppover, altså. Herre min hatt, se på det her, da. De kommer så høyt opp, så sinnssykt fort. Og nå begynner folk å dø. Det er flere som bygger oppover. Det er skummelt. Det er faktisk ganske skummelt. Skal vi se hva som skjer her? Oi, nå kommer han. Han datt ned. Det er helt i orden. Skal vi bygge plattform her, eller hvordan blir det, liksom? Hvordan gjør man det her? Nå begynner det å komme piler også. Her blir det en plattform. Så da har vi en nese nede. Målet mitt nå er å lande der nede og ta ut den senga. Asapsulu. Og der begynner de å tette over vannet. De skjønner greia. Det hadde vært så sykt nice hvis jeg klarte det her nå. Nå går vi på senga, folkens. Nå skjer det. Nå går vi på senga. De slåss og er frustrerte der nede. De holder på. Vi ser om vi rekker frem i det hele tatt. Han bygger seg oppover. Det er greit. Skal vi se der. Sånn, jeg trenger flere blokker. Need more blocks. Bygg deg utover, Kerev. Ja, jeg trenger ikke blokker. Jeg skal bare hoppe ned. Vi ser en og to. Vi ser om jeg klarer dette. Nå, jeg vet ikke hvordan man gjør dette, men ok, let's go. Nei, jeg klarte ikke det, vet du. Vi får prøve på ny. Det er første gang jeg prøver å hoppe ned med cobweb. Veldig, veldig moro å prøve det her. Jeg aner ikke hvordan man gjør det, egentlig. Det er bare å prøve. I'm just trying. Da går vi. Gå på senga nå. Skal vi se. Han står der. Ok. Jeg ble truffet av kanten. Ok, hjertet mitt pumper faktisk, siden det her synes jeg er ganske spennende. Det å prøve å komme ned der og ta sengen deres på denne måten. Utrolig spennende, utrolig moro. Altså, jeg er jo ingen flink Bedwars-spiller. Men jeg synes det er utrolig moro. Og i hvert fall når jeg har med meg Terbau, som er rimelig dreven på dette. Det er moro. Det er utrolig moro. Der er det en fyr, så da må jeg hoppe ganske fort. Nei! Så landet jeg før det der skjedde. Det var kjempesynd.
Spar til Pearl. Skal vi spare til Pearl? Skal vi virkelig spare til Pearl? Da er vi jo garantert at vi kommer ned. Vi har Pearl. Har vi en Pearl? Har vi en Ender Pearl? I EC nå. Ok, da får jeg bare gå opp til EC. EC er vel her oppe. Let's go! Da får vi se om vi klarer dette da. Skal jeg ta min første seng på PvP Heroes? Skal jeg klare det? Ja, der har vi klart det. Da kan jeg ta ut deg også. Fantastisk! Åh, fantastisk! Skal vi se her. Åh, du skal svi. Nei, det skal du ikke. Nå skal det ut. Nå har jeg fått senga dem, så jeg tok min første seng. Fantastisk! Jeg tok min første seng på Fantasy. De har Ender Pearl. Ja. Åh, lord. Åh, lord, åh, lord, åh, lord, åh, lord. Pass på! Nope. Åh, lord, er det mulig? Fy søren! Fy søren! Der ble jeg stresset, ass. Good game. Vi tok sengen. Vi tok søren meg sengen. Det er jo helt rått. Helt fantastisk. Vi overlevde. Vi har vunnet 2 av 2 runder på Fantasy. Logg inn på PvP Heroes. Ta og sjekk ut Fantasy, for det er helt fantastisk. Tok du? Og jeg tok min første seng. Jeg tok min første seng på Fantasy. Bare på Fantasy da, jeg har jo tatt mange andre senger. Men uansett, folkens, tusen hjertelig takk for at du så på. Det betyr utrolig mye. Sett gjerne igjen en tommel opp, abonner hvis du har gjort det. Del gjerne videoen til alle dere kjenner, også de du kjenner. Så, ses vi igjen i morgen, folkens. Se oss om, for det er du. Og ha det bra!